Valgkampvideo for Arbeiderpartiet kler Jens Stoltenberg seg ut som en taxisjåfør. Han låner også en taxi og kjører rundt i Oslo sentrum. Passasjerene som kommer inn i bilen filmes med skjult kamera. Jeg skal til Spektrum med en tre på Theisen. Når jeg ser på siden, så virker det lignende på Stoltenberg. Du mener jeg ligner på Stoltenberg? Er du Stoltenberg, da? Nei, det midlertidig, for jeg har så mange nå, men for neste år så går det vel ned noe. Men kjære all verden. Ser du at du kjører dyr, eller? Det ligner øyepartiet, kanskje. Ja, det er kanskje bare øyepartiet. Få se, da. Ja, men fy faen, det ligner oss! Hæ? Den. Hæ? Hæ er det? Hva? Så du begynte å kjøre taxi? Ja. Ja. Samt på sig? Ja. Så nå var jeg jo kjempeheldig, for jeg hadde tenkt jeg skulle skrive brev til deg. Altså at man må tenke og prøve å motivere elevene uten karakterer også. Det er klart man følger de kravene som er satt fra både stat og kommune, men hvordan det liksom driftes er jo veldig forskjellig. Altså det er hele poenget med skolepolitikken, egentlig. Det er å sørge for at både de flinke har noen strekksetter og blir bedre, og de som sliter litt får litt ekstra hjelp. Skal du stemme til høsten da? Ja. Ja, det er bra. Det er viktig. Du er enig med meg i Ålesaken? Nei, SV er enig med deg i Ålesaken. SV, ja. Du er ikke enig. Nei. Men når vi begynte å prate om skolen, så glemte jeg litt at Ålesaken kjørte. Ja, men det er bra da. Det var først. Siden Stoltenberg ble statsminister i 2005 har han sittet i baksetet når han har vært ute og kjørt bil. Og fraværet fra setet foran, det merkes godt. Helt ærlig, det var ikke noe. Denne kjøringen har vært misfornøyd med. Og så er det 8 år siden jeg har kjørt bil. Men jeg synes det har gått veldig bra. Ja, det synes jeg. Jeg lever. Hvordan tror du det går da? Blir du en... Jeg jobber for det. Det er jo alltid noen argumenter for og mot i saker, men også kan man ikke tro at man finner et parti man er helt enig i alle saker. Det partiet finnes ikke. Men var du på den store stranden, den lille stranden? Nei, vi har vært med på den lille. Ja, den lille er den fineste. Ja. Du slutter som grande pappa til Norge? Slutter som grande pappa til Norge? Grande pappa, si. Ja. Premierminister? Ja. Ja. Jeg ikke slutter som premier.